Dette har jeg alltid drømt om å gjøre. Nå får jeg lov å si det jeg alltid hatt lyst til å si. And the winner is Leif Ove Andsnes! Dette er Leif Ove Andsnes sin syvende Spellemannpris, og første gangen at han selv faktisk tar imot prisen. Kun popgruppen A-ha har vunnet like mange priser gjennom årene, og det er sjette gangen han vinner i denne kategorien. I tillegg har han blitt kåret til årets Spellemann i 1998. Innspillingen er gjort med Berlinefilharmonikerne under ledelse av Maris Jansson. Det var kjempegøy. Jeg må få takke det ubegripelig intense Berliner Philharmoniker som med meg på denne CD-en. Jeg må få takke Maris Janssons. Han dirigent på CD-en. Jeg har ikke hatt noe sengeforhold med han, men Maris, we love you! Vær så snill å komme tilbake til Oslo og dirigere så snart som mulig. Produsent John Fraser, tekniker Arne Akselberg, Emi, Espen Skau, og min manager gjennom mange år har jeg lyst til å takke Kjell Værnø i Bergen. Tusen takk.